Ok, da er vi på løsninga til det her rente over flere år. 1. 23.000 gange 1,023. Sånn at jeg tar renta og deler den på 100 og legger til. Og det skal ganges 7 gang med det her, så jeg skriver i syvende. Kanskje du vil skrive det ut sånn at du vet hvor mange ganger man skal gange. Det kan være fornuftig. Men uansett, så det vi må gjøre på en vanlig skolekalkulator, det er å skrive 2300. Og så skriver vi gange 1,023 gange 1,023, det var to gang, gange 1,023, det var tre gang, gange 1,023. Nei, se her, sant? På en problem med en gang. Så hadde vi hatt en måte å gange det 1,023 gange er lik gange 1,023 er lik gange 1,023 er lik, så kom man helt sur i tellinga. Jeg husker ikke hvor mange ganger jeg kom til her, sant? Så jeg for min del, hvis jeg skal satt og gjort det her med kalkulator, sånn, så vil jeg gange ut beløpet hver eneste gang etter hverandre ned igjen her og regne eller gange på nytt for å være helt sikker på at jeg fikk det rett, sånn. Så jeg vil, hvis jeg hadde bare hadde en sånn fjottet skolekalkulator, så ville jeg gjort det sånn her, altså 23.000 gange 1,023 er lik, og så vil jeg regne ut etter et år. Da får vi 23.529, og så vil jeg gange med 1,023 igjen, og så finne ut det beløpet. Da har vi 24070,17, og så ganger det med 1,023. Her er nummer 2, og det er nummer 3. Fire, seks, to, tre, komma, 78 gange 1,023. Det var etter 4 år. To, fem, en, ni, null. 13 gange 1,023 5 da får vi 25769,50 1,023. Det var etter 6 år, så er vi endelig fremme. Skal vi måtte sjekke her. 2 år, 3 år, 4 år, 5 år, 6 år. Ja, nå er vi nå ganger med 1,023. Så får vi svaret. 25, 76, 9. Oi, kan det være? Skal vi trå, skal vi se. 25 76,50 gange 1,023. Nei, 26 35. Komma 76. Og det er da svaret her. Vent. Så jeg ville aldri ha tatt sjansen på å ta ganger med 1,023 hver gang, fordi at plutselig så gjør man en trykkefeil her, og så går alt rett i vasken.
Alternativet er jo selvfølgelig å skaffe seg en ordentlig kalkulator, som jeg vil reklamere en del for. Hvis du skal holde på med matematikk i ungdomsskolen, så er det ingen vits å sitte med en sånn sak som det her, fordi på lengre prøver og eksamener, på de delene der du har lov å bruke kalkulator, så har du lov å bruke alle kalkulatorer som ikke kan kommunisere, altså ikke brukes til å koble seg til internett eller koble seg til bluetooth eller sånne ting, og som ikke kan programmeres. Og da får du egentlig ganske så avanserte kalkulatorer til en veldig billig penge fra en nettbutikk i Sverige som kalles for Sagitta. Det er en nettbutikk som selger til skoler i hele Norden. Men det er ingenting i veien for at du selv eller foreldrene dine kan bestille en kalkulator derifra. Jeg har bestilt en kalkulator som er fullt ut tillatt i skolen, og som jeg kan vise frem her nå, og vise den store, store forskjellen som er på de to kalkulatorene her. Denne kalkulatoren koster kanskje 25-30-40 kroner i Norge, den som er her. Kalkulatoren som jeg bestilte fra Sverige, den koster jo en god del mer. Du får dem helt ned i 40 kroner, altså. Og den ser sånn ut. Den koster for meg da 185 kroner, bestilt fra Sverige. Den har solceller, du trenger aldri å skifte batteri. Og den er tillatt i grunnskolen, på eksamen og på prøver. Og du kan også bruke den på videregående når du kommer dit. Her trykker jeg den bare på. Så skriver jeg inn det beløpet her. 23.000, og det er det vi startet med. Oi. Ja, men da skal vi ha kommet en plass lenger bak, og da blir det 60, ja. Ok. Så hvis jeg nå skriver 23.000, så trykker jeg bare i gangen, og så trykker jeg inn 1,023, og så trykker jeg denne tasten for å bruke potens, og så skriver jeg 7, og så trykker jeg lik. Og da får jeg 26.968,53 da. Så du ser at ikke nok med at jeg klarte å gjøre feil her, men det tok jo et år lenger, så å si, å regne ut det her med den kalkulatoren der borte. Men så når du kommer til avansert regning i ungdomsskolen, så nøtter det ikke å sitte og fjotte med en sånn liten, ja, skulle ha nær sagt bæsj som det der. Da må du ha ordentlig verktøy. Så kjøp, invester heller noen kroner i å kjøpe deg en ordentlig kalkulator, eller få foreldrene dine til å kjøpe en sånn kalkulator, i stedet for å sitte og vas med ting som ikke virker. Og en annen god fordel med denne kalkulatoren, det er jo at når du skriver inn ting, la oss si du skal skrive inn 5 pluss 6, så ser du det der. Mens hvis du sammenligner, se på den her, 5 pluss 6, og da står det bare 6 der, så er det 5 pluss 6. Jeg vet ikke hva jeg har gjort. Der vet jeg hva jeg har gjort. Så det er en annen fordel. Tredje fordel er at du kan regne med brøk, for eksempel, direkte. 2 seksdeler, pil bort, pluss 7 nideler, er lik. Og da oppgir den svaret som brøk. Så veldig mange fordeler med denne kalkulatoren. Jeg kan anbefale den her, eller lignende kalkulatorer, men plassen du skal gå til for å finne de kalkulatorene, det er altså sagitta.c. Så hvis du skal søke på nett, så søk etter sagitta.se. Der vil du finne, når du trykker deg frem, matematikkalkulatorer.
så vil du finne det du, og ikke det tullet du får utlevert på skolen. Ok. Det her var da bare den første av de to oppgavene. Hvis vi nå i fortsettelsen da, med prosentregning da, går over fra å bruke det her, vil ikke engang kalle det for et amatørverktøy, til å bruke ordentlig verktøy, altså den, så kan vi gå over på oppgaven 2. Beløpet er 150 000, rentepoten er 4, antall år er 5. Det er oppgave 2 da. 150 000 4, eller 1,04 opphøyd i 5. Ja, skal vi se om det tar mange sekunder før vi får gjort det. 150 000 ganger 1,04 opphøyd i 5 er lik 182 497 0,94. Det var gjort på en linje, og samme på kalkulatoren på en linje. Ok, altså, ja, skapte en ordentlig kalkulator. Takk for oppmerksomheten. Håper du fikk det til tross for at du kanskje må sitte og knote med den lille skolekalkulatoren din. For det du må gjøre der, det er jo da ikke det jeg gjorde, men det her. 150 000 gange 1,04 gange 1,04 gange 1,04 gange 1,04 gange 1,04. Og da kan det fort skje at du trykker feil. Vent når du skal trykke alle de tallene her. Motsetning for når jeg skal trykke det. Men jeg håper du klarer å komme frem til samme svar som jeg, uansett om du må plages med en annen kalkulator. Ok, takk for oppmerksomheten.